Vi skal snakke om en sånn gyllene sol frembryter. Og det her er en salme som ble skrevet av Thomas Kingo. Den ble skrevet i 1689, og den befinner seg i samlingen Kingos samlebok. I barokken så er det kjennetegnet at ting ble overdrevet, og det var ikke noen grenser på hvor dramatisk og overlesset ting ble. Kjennetegnet ved skrivingen i barokken er at det er fokus på død, oppstandelse, kontraster mellom det gode og det onde, og sterke lidenskaper, som for eksempel Jesus oppstandelse. Som den gyllene sol frembryter, gjennom den kullsorte sky, så min Jesus av sin grav, og det dype dødens hav. Oppstod ære full av døde, imot påskemorgens røde, og sin stråleglans utskyter, så at mørk og mulm må fly. I det første verset kan vi allerede se kjennetegn fra barokket, hvor det snakker om død og kontraster. Det er også brukt en sammenligning i første setningen / overskrift, som den gyllene sol frembryter. Takk og store seiers herre, takk og livsens himmelhelt, som er døden kunne sperre i det helved mørke telt. Takk fordi at opp du sto og fikk døden under fot. Ingen tunge kan en glede med tilbørlig lov utkvede. I andre vers så sier en av linjene at takk for at du sto opp og fikk døden under fot. Og her ser vi jo at Gud blir hyllet som en helt og seierherre. Og dette verset her sier at hvis man står sammen med Gud og ber til han og tror på han, så kan han redde oss fra døden. Du til livet meg skal vekke, det er din oppreisningskraft. La kun jorden smul meg dekke, ormer tære all min saft. Ild og vann oppsluker meg, jeg dør i den tro til deg, at jeg skal til liv oppstande, ut av dødens gromme lande. I vers nummer 3 så tilgaller Thomas Kingo Jesus, og det er typisk i barokken. Og der står også at ormer tærer all min saft, ild og vann oppsluker meg. Dette her er en metafor for helvete, og vi skjønner jo at det er et ganske grusomt sted. Og det står også at jeg dør i tro til deg, at jeg skal til liv oppstande ut av dødens grusomme lande. Altså tror Thomas Kingo at han skal gjenoppstå etter døden. Herre Jesus, gi meg nåde ved din gode hellige ånd, at jeg så min gang kan råde og veiledes ved din hånd. At jeg skal falle igjen ut i dødens vel igjen, hvorav du meg en gang rykte, da du døden undertrykte. I vers nummer 4 så bønnfaller en den hellige ånd i menneskelig form for å få veiledning ut fra dødens vel igjen, som kan bety at døden har gått nær et individ, men via veiledning fra den hellige ånd har individet klart å undertrykke døden. Dette er et tegn på sterk lidenskap og troskap til den øvre makten. Takk for all din fødselsglede. Takk for ditt er guddomsord. Takk for dåpens hellige vete. Takk for nåden på ditt bord. Takk for dødens bittre ved. Takk for din oppstandelse. Takk for himmelen du er inne. Der jeg deg skal se og finne. I vers 5 blir ordet takk gjentatt mange ganger som tegn på takknemlighet. Og kanskje gjengjeld for det som har blitt gitt til han eller henne. Om individet dør, vil himmelen du er inne, der jeg skal deg finne. Altså det betyr at individet har godkjenning for møte ved overmakten, ved himmelen når den tiden kommer. Summering av det vi har allerede sagt. Her er virkemidlet vi har funnet. Kontraster mellom liv og død. Mellom det gode og det onde også. Sterke lidenskaper. Patos. Altså oppstandelsen. Beskjeling. / sammenligning. At ånden blir menneskeliggjort. Rettet mot Jesus. Så, Herre Jesus, gi meg nåde. Ved din gode, hellige ånd. At jeg som min gang kan råde og veiledes ved din hånd. At jeg ei skal falle hen, ut i dødens svelg igjen. Hvorav du meg en gang rykte, da døden du undertrykte. Andre virkemidler, gjentagelser. Takk, og store seier, Herre. Takk, og livets himmelhelt. Takk for at du oppsto. Takk for all din fødselsglede. Takk for ditt, det guddomsord. Takk for dåpens hellige vete. Takk for nåden på ditt bord. Takk for dødens bittre ved. Takk for din oppstandelse. Takk for himmelen du har inne.